Er det noe nytt, eller? Ja, vi har fått Talkmore familie. Okay. Det er sånn felles pott med mobildata som vi fordeler på alle. Og det trenger jo ikke du, så da blir det mer data på oss. Med nyheten Talkmore familie kan dere utnytte hele familiens data. Hele familien til Talkmore-priser.